Husk å velsigne jødene og det israelske folk. Jeg har det både inni og utenfor byen. For da blir jeg dobbelt velsignet. Først i frelsen, og så vil jeg velsigne Israel. Guds folk. Snart kommer Jesus igjen. Yeah! I love you, and Jesus love you. Og det amerikanske flagget her, et av de. Ja, ja. I'm in the car. We are on the road again. Yeah, come on, everybody.